Velkommen til Daniel. Simen, og i dag er det en skikkelig kul video. Hva er det vi skal i morgen? Vi skal på God Morgen Norge! Det er utrolig kult. Det er dere som har fått oss til at vi kan være på God Morgen Norge. Uten dere hadde ikke vi vært der, så det er utrolig kult. Så tusen hjertelig takk. Hva synes du om at vi skal få God Morgen Norge? Jeg synes det blir veldig kult, og kanskje litt flaut på God Morgen Norge. Ja, så dere må se på God Morgen Norge i morgen, altså på tirsdagen. Så det blir skikkelig kult at vi er der. Please, se på det. Dere må få dere med det. Vi kommer til å legge ut en video av vi er der på vår kanal, så det blir skikkelig kult. Så hvis dere ikke får sett God Morgen Norge, så kan dere se det på kanalen her. Så, ja. Men vi kommer mest sannsynlig til å være... Vi er mest sannsynlig på vei til Oslo når dere ser denne videoen her. Det kommer en video når vi fra backstage og når vi er på God Morgen Norge. Så dere får glede dere til den. Den kommer i morgen på tirsdagen. Så ja, yes. Men da tror jeg vi sier ha det, så gjerne del med vennene. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på Dan Simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av DASerne. Så ha det! Ha det.